Ja, prisen går til Ylvis! Tusen hjertelig takk. Det var helt riktig som Halvard sa. Dette er den aller, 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 aller gjeveste prisen. Så bare sånn at alle andre som har fått pris her i dag skjønner det. Vi hadde egentlig tenkt å skrive en veldig morsom takketall, men vi vet at de vittighetene våre, når de blir liksom oversatt inn i Se og Hør, så er det ikke så vittig lenger når man leser dem. Så derfor så sier vi ganske steite ting her, så kanskje det blir vittig på trykk. Tusen hjertelig takk.